God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til FIFA 17! Yes! Endelig så har jeg kjøpt spillet, og endelig så er jeg tilbake med det. Så jeg gleder meg ekstremt masse til å spille FIFA i dag. Jeg tenkte å spille Ultimate Team, men at siden jeg ikke forstår en dritt av Ultimate Team, så tar jeg og kjører på med avspark, så da tar vi bare avsparken i en gang. Dribling gull, dribler gjennom så mange porter som mulig mens du unngår forsvarsspillere. Ok, skal vi se, syke polske rabona! Nei, ok, det her kan ikke, Fight me bra, Hva kan du gjøre bra dribling? Dæven, pacey brusjen! Nå kan jeg bare springe over da, nei. Frispark da, hallo! Takla meg, dritstykt! Hva skal jeg gjøre for å komme meg forbi den der beasten av et monster, da? Ja! Åh, lekent da! Shhh! Hysj på deg! Ja, men jeg tror det er noe feil med spillet. Jeg tror det skal stå du er dritflinkere her, du er best, liksom, men jeg tror det står det. Jeg tror det er noe feil med deg. Jeg så faktisk ut som lerken hadde også. Og da, selvfølgelig, etter deg å legge ned kontrollen. Nå må jeg vise litt respekt der nå for starten her. Mike Jensen, halla kompis. Da vet jeg hvor kjekt du er på FIFA. Herregud. Lag med fast mål, Rosenborg på toppen. Selvfølgelig gjør han det. Hallo, trøndersk blod, kompis. Da vet jeg, det skjer bra du og Elan. Herregud. Ok, så da starter jeg Molde med ballen. Hvorfor starter dem? Hvorfor ikke jeg starter med ballen? Hva skjer? Jeg har sånn dritkul ball. Sånn rød ball. Dritstillig. Ok, så det her kan jo bli ekstremt spennende å spille som FIFA på kanalen. Skal vi se, den her har jo sykenes red da. Ok, jeg merker jo at de her er litt bedre enn meg. Merker jeg. Kan ikke han bare slutte på å springe bak og holde den i hånda? Kan ikke bare der da? Nå snakker vi. Nå kjører vi. Kjør! Kom igjen nå, kjør, der da, kom igjen nå, få den til, det er fint, kom igjen, kjør på, spring nå, innlegget, jeg blir litt kanskje oppstå det der, det går fint, det var jævlig forsøk, det var seriøst utrolig bra forsøk, jeg synes det gikk faktisk ekstremt bra, jeg klager ikke på det, skulle du se. Ok, skal vi se, hvor skal vi ta oss til legg-corneren her da, vi tar den leggen bak i der, tenker jeg. Så vi får til å bare smekke den inn, hvis ikke keeper tar den, han tar nok på død. Kom igjen nå, ut, skyt den. Ok. Ja, rolig da, hallo, det er bare... Ro ned, kompis, det er bare et rundt oppjakt. Ok, kom igjen nå, jage ballen, kjøre. Skal vi se, ja. Nei, en gang til, kom igjen. Men returen, kompis, returen, hvor har vi den returen den? Som jeg ønsker. Hvor har vi den, sier? Nei. Det der var jo helt tabba av meg. Steikang. Ok, vi har et veldig godt samtidsspill. Vi sentrer utrolig bra nå. Nå skal vi ta og kjøre igjen. Skal vi se, vi må kanskje gå på et løp her. Eller så bare gjør vi sånn. Der, og så sentrer vi bare inn der. Nei, det vil ikke. Det der var jo helt feil. Den skulle ikke mot målet. Den skulle foran målet. Den skulle ikke inn i målet. Den skulle foran. Så vi bare knelle den inn rett og slett. Bare skytende tåblæser deluxe. Det går ikke bra, så seriøst, jeg vet ikke hva jeg driver med egentlig, jeg bare prøver å lage ballen, skal vi se, får vi den, seriøst, nei, det her ble født, det er nærmest, det er seriøst, utrolig nærme, men jeg er betydelig mye mer flinkere enn meg, så jeg vet ikke, jeg tror jeg var profesjonell akkurat nå. Fikk dem, dere målet der nå. Kødde du? Gikk dem seriøst av med det første målet? Det er ikke gode saker, ass. Det er ikke god kok. Den der svir, ass. Den svir hjerterota. Den svir. Ok, men det går fint. Da har vi bare litt mer motivasjon og litt boost på da virkelig klarer det her. Ok, nå har vi ballen. Nå kjører vi på. Rykk opp laget. Kom igjen, rykk opp laget. Nå kjører vi. Ok, da går jeg selv. Nei, det er ikke. Kødda. Herregud, hvor dårlig. Fy flate. Å, bli
blir så rundspilt. Jeg blir så rundspilt. Det her er nesten ikke artig engang. Jeg går bare pause liksom. Hallo, det her blir ikke artig engang. Se på det her. Se på det her. Det skliter jo til og med. Men nei da. Glem det. Glem det. Det her er ikke moro engang heller. Jeg blir rundspilt. Jeg blir eid, rett og slett. Kjør jeg nå, kjør jeg nå opp, kjør jeg nå opp, kjør jeg opp. Der ja, åh, det er fint, det er fint. Nå, sitt mål her, nå sitt mål her. Der ja, der ja. Åh, rett i tverliggeren. Fy flate, det var et utrolig godt forsøk. Det der var et utrolig, utrolig godt forsøk også. Rett i tverliggeren. Åh, det var så nærme. Skjer bare publikum bare står der og bare, wow, what the shit, seriøst, fuck dem av liksom. Hallo. Ok, vi begynner å nærme oss 70 minutter allerede. Vi ligger fortsatt under 2-0. Oi, det der var dritstøkt. Ikke få rødt kort. Ikke få rødt kort. Ikke få rødt kort. Åh. Og plutselig kom det 200 i puls. Men det var bare et fantastisk fint gult kort. Det var ikke det røde kortet. Jeg skulle takle det, men jeg trykket fel. Nei, men kan ikke du, herregud, Mitchø, vet du, så hadde jeg byttet deg ut, altså, hvis du Mitchø, jeg byttet deg ut, jeg kunne ikke. Får du røkord nå? Der, altså, selvfølgelig. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, nå. Nå vil jeg ha i hvert fall ett mål da, kom igjen nå, ett mål da, please. Dribble igjen, der da. Hva slags dribling er det der? Fredrik, du er seriøst, du er mislykka, du, nei, glem det, det her går ikke, du er mislykka, Fredrik. Du er altså ikke en person som har skapt det å spille hele FIFA her. Jeg er ikke i nærheten. Hvorfor er jeg ikke i nærheten? Så er jeg ganske nær, da. Men ett mål da, kom igjen da. Ett mål før det klinker inn 90 minutter der. Ett mål i hvert fall, det er alt jeg ber om. Ett fantastisk mål. Kom igjen nå. Spill en rett på. Der da, nå. Sjølsen må du si. Ja. Nei! Kanskje min eneste sjanse. Men fy flate. Nei, jeg hadde ikke igjen. Hvor skal jeg sette den da? Skal jeg sette den på andre plasser, vet du? Men nå, kom igjen nå. Hvor skal vi egentlig sette den? Det som er... Fy flate, hvor er det der da? Jeg er så lykkelig. Yes. Vi skårte faktisk et mål, vet du. Det er så bra. Det er så herlig. Det er så godt å se. Gud kjær, du kan gå hjem i dag og legge deg med et smil om munnen og fantastiske drømmer. Nei, det er så nærme. Jeg prøver å legge den på siden, så jeg får det på en fantastisk innlegge, men det går ikke. Det gjør ikke det. Skal vi se om de klarer noe bedre her nå. Der ja. Det er snemmest. Du får det ballen også før de senter igjen. Kan ikke bare gå inn i kroppen på henne. Du skal ikke gifte heller. Slutt å holde på å holde inn hånda. Gå i kroppen, mon kompis. Nå, 5 minutter i tilleggstid. Herregud, hvor utrolig spint jeg er på å se hva som skjer nå. Dermed. Får vi til å få den ut, eller? Vi må få den ut. Få den vekk. Nei! Hvorfor sentrer du den der ikke i midten? Eller har siktet mot midten? Der, ja. Nei, kødde du. De vant seriøst. Vant Molde, altså. Det er så ekstremt nervepirrende. Og jeg må virkelig si GG. Det må jeg. Så absolutt, det var en utrolig spennende kamp, må jeg virkelig si. De spilte utrolig bra, og jeg må jo ærlig innrømme det at jeg er helt ny på FIFA. Det har nesten ikke spilt overhodet ikke etter det her, kanskje. Jeg har bare spilt en halvtime eller to. Og jeg har satt den opp til profesjonell, hvis jeg husker riktig. Så i hvert fall, jeg må si tusen hjertetakk for at du så på videoen her. Hvis du likte videoen, så har det vært kjempekult hvis du kunne ha tatt også lærte en like. Det er et veldig, veldig stor pris på. Ta gjerne og kommentere på hva du ønsker å se på kanalen. Jeg har super lyst til å spille FIFA Ultimate Team, for det virker dritartig. Men jeg er jo så ekstremt dårlig. Så en ting jeg må jobbe med, det er å bli bedre i det jeg spiller her, men det skal jeg virkelig klare, altså. Jeg har siden jeg først spilt Gamecube, eller Mario Super Sunshine på Gamecube i 2005 eller 2004, når jeg
før i barnehagen liksom. Jeg har alltid hatt spill i blodet, så jeg er virkelig klar, og så er jeg ikke en person som gir opp. Men i alle fall, hvis du liker videoen, så gjerne legger en tommel opp, gjerne å kommentere, så gjerne abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.